Go. Kjære alle sammen, olje- og energiminister Tord Lien fra Høgsnes. Kjære Trine Skei Grande, aller først så vil jeg gjerne ønske deg til lykke med landsmøtet til Venstre. Jeg hørte jo i Dagsnytt 18 på fredag at jeg ikke stod øverst på ballkortet ditt. Det skal komme tilbake til. Men jeg har børstet støv av et tidligere slagord. Nei til boring i Lofoten og Vesterålen. Men jeg presiserer at det gjelder ikke boring etter olje og gass. Det gjelder tannlegeboring. For humortannlegen Johan Øyestad på Sunndalsøra, når du borrer og rotfylte din egen tann, da aktiviserte du tannlegestrekken min nok en gang. Og så vil jeg også gratulere Høyre og Erna Solberg og Henrik Asheim med et vellykket landsmøte. Forrige helg og velkommen etter i skolepolitikken, som jeg sa til deg, Henrik Asheim, så hjelper det ikke bare å måle og måle og måle i skolepolitikken. Måle og måle og måle, men må også fylle på med et riktig og godt innhold, sånn som i Fremskrittspartiet. Ellers så blir den ikke noe av. Så da må du sette til det riktige innholdet. Og dette er også et eksempel på integreringspolitikken til Fremskrittspartiet. Her ser du det nye blandet seg med det gamle på en alldeles utmerket måte, og går opp i en høyere enhet, nemlig en god pjolter. Skål. Orsak. Og tilbake til deg, Trine Skei Grande, og dette med ballkortet. Jeg skal fortelle deg en ting, og tar du noen støyt av denne, så kommer jeg snart øverst på ballkortet ditt. Men da kan det hende at jeg takker nei til å danse med deg, og ikke motsatt. Dette er også i storpolitikken. Jeg vil visualisere det med historie fra onkelen min som var kaptein i ballongen i Herren. Hvert år så reiste han ned på ball i Oslo Militære Samfunn. Høflig mann som han er, så bygde han opp frua til generalen. Onkelen min var en røstlig kar på 150 kilo. Og etter å ha danset noen danser med generalfrua, så begynte han å svette sånn i ansiktet, eller trynet som vi sier. Det rann faktisk store bekker nedover kinnbeia og nedover kjolesneppen. Og den fine frua fra vestkanten sa da på et rannet som dette, sånn som dette, at svetter dere alltid sånn på disse ballene i Oslo Militære Samfunn? Og vet du hva onkel min svarte, Trine? Han sa at ja, på ballene og under armene. Så da ble denne generalfrua sur og snudde på hælene og så sa at jeg danser ikke med hvem som helst, eller jeg danser ikke med hvem som helst. Men da fikk hun svar på tiltalet. Da fikk hun høre hvor Adam hentet øret, for vet du hva onkelen min sa? Det gjør ikke jeg heller, sa han. Men i kveld så ga jeg faen. Unnskyld uttrykket. Og det tredje momentet, integrering, og så har vi dette med kulturpolitikken. Og har du nok av det riktige innholdet, så får du også lyst til å synge og vei til festaften i kveld. Og da har du den rike skatten i norsk visekunst, som denne sangen. Jeg har det så bra, så bra. Ingen har det så bra som jeg. Unntatt brorsan som alla vet, ligger i sprit ut på Riksmuseet. Det er mesten som man blir rørt av dette. Og før dere går og legger dere etter festen i kveld, så vil jeg også oppfordre deg til å synge denne. Da må du også ta en slurk til. Da kan du ta denne. Orsak. Brennvin, høl og gammel finkel har gjort at jeg ser i vinkel. Så nå kommer ikke maten i munnen, men i mitt hørapparat. God feste der, Trine Skei Grande og Erna Solberg. Og så satser vi på samarbeidsregjeringen fremover på aller beste måte. God helg.